Her har du Norges mest macho fotballtrener, altså. Det er ingen plass av Åge Hare, det passer bedre enn på gapskratten, altså. Jeg har alltid jobbet under motto et frø fra meg kontantstøtte på deg, altså. Jeg pleier alltid å si at Åge Hare er mannen som får snåsamann sine fingre til å virke som istappa, altså. Jeg har aldri vært hos snåsamann, jeg har bare vært hos datteren hans. Snåsadåsa. Skal forresten hilse fra Ann-Bjørg Kolam i dag, lurte på om jeg ikke skulle style med litt når jeg skulle inn i tressføren. Som jeg sa, du er klar over en ting, Ann-Bjørg, så du styler ikke en Ferrari, altså. Så er det så masse flotte damer utover her, og takk for siste, så det var det. Jeg har et teltet like borte her, altså. Det skal dra historie da, fra en tante min skulle til tannlegen en gang da. Og sånn 80 pluss, så i stedet for å sette seg ned og gape opp, så tar tante min og drar ned truser da. Så sier tannlegen at beklager, sier den frue, men jeg tror det må komme feil da, for gynekologen holder til en etasje opp. Og så sier tante min sånn så at, når du først har satt inn tenner og skubben, da skal du jage plukker de ut hvert år, altså. Jeg pleier alltid å dra en liten historie da, for det tar til oss til å reise rundt. For den gangen jeg hadde en sommerjobb, jeg måtte jo tidlig ut i arbeid ut på Hareid, på Hareidland. Jeg hadde en sånn sommerjobb der jeg guidet sånne små skoleklasser og lærte dem hvordan de lagde pølse. Så jeg hadde en sånn femte klasse foran meg da, så sa jeg at dine maskiner fungerer på følgende måte. Du putter inn smågriser på ene siden, så kommer det ut pølse på andre siden. Så var jeg frekka som rakte opp handa, så spurte han, men du Åge Hareid, det sa han, du har ikke en maskin da. Der du kan putte inn små, der du kan putte inn pølse på ene siden, så kommer det ut smågriser på andre siden. Nei, det har vi ikke, sa han. Jeg hørte at mora di har det sånn, nei. Demaskering, det er alltid hyggelig å være her. Noen av vitsene her er lånt av en god kompis av meg som heter Ole Bergesen, så det er nevnt Fittjarebuen. Men det trives fryktelig godt her. Jeg var her for 2 år siden, og som sagt heter Johan Øyestad. Jeg bor til daglig på Sunndalen, sånn Terje sa. Sunndalen er mange, så arver en gar etter far sin. Jeg arver noen 100 tanngarer, så det... Så var jeg ikke så heldig å få reise rundt og møte sånne som dere, så jobber jeg som tannlege. Jeg driver å bygge opp en hjørnetannsbedrift på stedet. Jeg kommer tilbake med litt av studien da, som en kjent rekefisker. Vær så god, neste.